Hei, det Lysglimt. Det 4. august 2021. Fremdeles nydelig sommer. Jeg har med en venn i dag. Jeg har med noe unikt i hver video, så vi kan skille på dem. Dette da den videoen med frosken. Det så mange ganger folk sier, å, jeg så den videoen din, og så, ja, hvilken var det? Nå skal jeg ha med noe unikt hver gang som folk husker. Dette en video veldig mye rettet til velgerne som har vurdert demokraterne, det partiet demokraterne som jeg har plukket fra hverandre i en video her for noen dager siden, som har vært en stor skandale og blitt masse skriverier online og stor sak i Reset og rundt omkring. Og faktum som jeg har sagt, at demokraterne får ikke godkjent det landsmøte såkalt som de hadde, mente de hadde, 29. mai. Og da får de ikke godkjent det nye styret, de får ikke godkjent programmet. Og jeg er blitt angrepet av dem, åh, løgner, og det ikke sant, og det ikke riktig. Men hvem som helst kan sjekke opp dette her veldig enkelt selv. Gå på Brønnøysund, gå til partiregisteret, se hvem som sitter der som styre. Nå over 2 måneder etterpå. Jeg har jo sendt inn klage på dette her, sammen med en del andre, blant annet medlemmer i Demokraterne, flere som har tatt kontakt med meg, som jeg på en måte representerer med den klagen. Og dette ligger nå som en sak hos juristene i Brønnøysundregisteret, partiregisteret og ytterst i partilovnemnda. Dette her er faktum, det å angripe meg for at jeg var den som fortalte det og oppdaget det og satt sammen bitene og ser hvordan de har holdt på. Det er som å skyte the messenger, altså skyte den som brevbæreren, skal jeg til å si. Fordi dette her er faktum, hvem som helst kan sjekke opp dette her. De har prøvd seg, nei, det er bare forsinkelser og så videre. De prøver seg selvfølgelig med brandslukking. Men sannheten at de får ikke dette igjennom, og da må de gå til stortingsvalget med det gamle styret. Han Makhvan Keshvari er det som er leder i Demokraterne, og Vidar Kleppe. Han mistet jo sin kjære kone, kondolerer Vidar for det, det er jeg lei for. Men problemene i partiet ditt, demokraterne, består uansett, og jeg er nødt til å fortelle velgerne om dette her. Det er han Makhvan Keshvari som har lurt Geir Ugland Jakobsen og Kent Andersen og kona til Kent Andersen og hele den gjengen der, trill rundt. For dette her har nemlig skjedd med demokraterne før, det skjedde i 2016-2017. Da fikk de heller ikke godkjent protokollene. Det ble en svær sak, og det ble en granskning i partilovnemnda, som endte med at partilovnemnda politianmeldte partiet Demokraterne med det sittende styret med Vidar Kleppe. Og altså, det er så ekstraordinært det at partilovnemnda går til politianmeldelse av et parti. Politiet hadde ikke noe kapasitet å granske og holde på med det, og det var jo også sendt til politiet nede i Agder, hvor det var venner av disse demokraterne. Det kom fram i en bok her i fjor, at det var altså de som skulle se på den politianmeldelsen, det var selv demokraterne karer som da jobbet for politiet i Agder. Altså dette er, jeg tror ikke folk vet hvor ille det er nede der på Sørlandet, Arendal, Kristiansand, alle kjenner alle, fettere og kusiner og svigerforeldre, og det er sånne vennskapsbånd og sånn, så det er rett og slett, altså den demokraterne, det styrer i demokraterne med Vidar Kleppe og Makhvan Keshvari. Når du ser alt hva de har holdt på med, vært involvert i med denne kvartfestivalen, hvor lederen ble dømt til et års fengsel for å ha solgt narkotika til ungdom der nede, og han sitter i styret i demokraterne. I kid you not, altså. En dømt kriminell, han gikk rett ut fra fengsel og rett inn i styret i demokraterne igjen. Og han sitter i styret nå, godlig. Det er demokraterne der nede på Sørlandet, det er banditter, altså. Det går ikke an å bruke noe annet ord. Det er kriminelle, det er banditter, sånn som de holder på, sånn som de er. Og jeg er sikker på at de rett og slett har lurt han Geir Ugland Jakobsen og Kent Andersen og den hele grupperingen som de hadde rundt det. For der var det en maktkamp hvor de krevde å få igjennom da at disse Oslo-gutta, Geir Ugland Jakobsen og Kent Andersen, skulle bli den nye ledelsen i partiet og en såkalt nytt partiprogram og så videre. Og da måtte liksom den Kristiansand-gjengen, de måtte gi etter, altså ja, greit da, og så videre.
Og så skrev de den der protokollen som ikke ble godkjent, og de visste at ikke dette kom til å bli godkjent, for de har gjort det før og ikke fått det godkjent før. Vi skrev til og med i den protokollen, her følger vi ikke vedtektene sånn og sånn på grunn av det og det og det, og så de visste at dette kom til å skje. De kan umulig ha vært naive fordi de har gått gjennom det før. Hadde det vært første gangen, ja vel. Men når du gjør ting, samme forbrytelse for annen gang, da vet du hva du gjør. Så Geir Ugland Jakobsen har blitt rundlurt. Han ikke leder i Demokraterna. Kent Andersen ikke nestleder i Demokraterna. Kona til Kent heller ikke da sånn sekretær. Og der det jo noe kjærlighetsaffære og noe utroskap og noe greier med... Ja, det altså det er så ille. Så disse nye menneskene det ikke noe bedre de, ikke sant? Så, og koblinger der vi ser til dokument, TV og dokument hvor de holder på da, og så drar de på tur sammen med valgkampanje og Reset da, som i lomma på disse folkene. Reset skrev en sak om min video, det jeg har avslørt, men hvor de da fokuserte på, den var sånn betalt sak, altså det bare de betalende som ser den, altså det bare en brøkdel som ser den, og det ikke noe særlig poeng å dele den og så videre. Og der står det da, Demokraterne sier at det en skitten kampanje, en løgnkampanje mot demokraterne fra meg da. Men det står ingenting i denne artikkelen om at det jeg sier faktisk sant, og hvem som helst kan sjekke det. Så det er så ille. Og du kan si at i det store bildet så jo det som skjer med demokraterne vel, ja vel, det en ting, men det store bildet i det politiske Norge, en sånn historisk kontekst, og fra utlandet for eksempel, så jo det store at Fremskrittspartiet som opposisjonsparti har kollapset, og den på vei ut. De klarer ikke å reise den kjæringen igjen. De har levd ut hele sin syklus, og det har jeg også vært med på å få Fremskrittspartiet til å kollapse. Og det som jeg ikke så tydelig nok, og der jeg burde vært mer på ballen, det var det at jeg tenkte når kollapser Fremskrittspartiet, da det på en måte å legge frem sannheten, og så vil velgerne komme til alliansen. Sånn tenkte jeg i vinter at det ville være. Men det jeg ikke helt så, det var det selvfølgelig at de sionistene, kristensionistene, verdenssionistene, globalistene, der med dokument og... Ja, de som da gikk over fra Fremskrittspartiet, som gikk til demokraterne, Geir Ugland Jakobsen, Kent Andersen, som liksom de forstår at hele Israels sionistiske narrativet, det for stort, så de kan ikke angripe det, så da joiner de i stedet. Og det flere andre dessverre sånne svikere i Norge som har gått med på det demokraterne narrativet, i stedet da for å være med i alliansen. Det de gjorde selvfølgelig, det var å sette opp et nytt Fremskrittspartiet, en ny falsk opposisjon, et nytt partimiljø som kunne fange opp, de innså Fremskrittspartiet over. Og det burde jeg sett før og skjønt før, og jeg burde gått løs på demokraterne at det den falske opposisjonen de setter opp for å fange opp Fremskrittspartiet-velgerne. Bokstavlig talt altså det hva jeg snakker om. Det ikke noe bare jeg finner på, eller... De velger bokstavlig talt demokraterne for å fange opp Fremskrittspartivelgerne, for at ikke det skal oppstå noen virkelig opposisjon, som da alliansen. Og jeg burde gått løs på dem mye før. Fordi altså dette på mange måter voksenopplæring nå, for veldig mange. Og den voksenopplæringsprosessen, den skal vi kjøre nå maksimalt fram til valget. Fordi faktum at Fremskrittspartiet var nytteløst, fordi det et politisk parti, skrudd sammen som et politisk parti, med medlemmer og partiprogram og styre og utvalg og valgkomiteer. Og det så lett å kuppe med disse store narrativene som egentlig har kuppet hele vår tidsånd, som handler om krigen, hva som skjedde i krigen, skyldspørsmålet i krigen. Det handler om demokrati, forestillingen om demokrati, at vi har så flott demokrati og ytringsfrihet i Norge, noe vi ikke har. Og så handler det om da selve partistrukturen og demokratiet, det at man kan sette opp partier og forandre Norge på den måten. Det nytter ikke. Det altså, hele systemet så løst
låst og løst, løst og låst, at det ingen politisk løsning. Altså, det ikke mulig å få opp et parti som får flertall på Stortinget, og som får rydde opp i den galskapen vi ser i dag. Masseinnvandringen, pride, kjønnsskifte, lockdown, hele nålekraft, hele det vaksinenarrativet. Hele den liberale, progressive maskinen har kuppet organene, sånn at det eneste som mulig å gjøre da, det å si sannheten og støtte de få som sier sannheten, og så jobbe da for at tidsånden skal forandre seg. Det å starte et nytt parti, klassisk parti, sånn som demokratene, skrudd sammen på helt samme måten som Fremskrittspartiet. Nøyaktig. Medlemmer, årsmøte, landsmøte, program, styre, valgkomiteer. Altså, demokratene skrudd sammen nøyaktig sånn som Fremskrittspartiet, med mye av de samme folka. Og så tror de allikevel at de skal få til noe helt annet. Det nytter ikke. Og det egentlig bare bra jo flere mennesker som i den prosessen nå i august og september 2021 innser dette her og kommer til den konklusjonen som jeg og veldig mange av oss i alliansen har kommet til, at det nytter ikke å gå den vanlige partiveien og sette opp parti med program og styrer og komiteer og alt mulig rart, som blir kuppet av disse narrativene. Ingen tør å gå imot rasisme og krigen da, og håkosten og hvem som har skyld i krigen og hvem som ikke har skyld, og USA og Israel og hele greiene. Disse narrativene så sterke, og de blir tatt for gitt. Og det blir bare verre og verre. Det kommer jo nye sånne narrativer. Nå det jo ikke, det ikke gutter og jenter lenger nå. Det bare elever på skolen. Det blir bare, galskapen blir bare verre og verre og verre. Og det sånn de kontrollerer dette her. De setter opp disse crazy historiene som ingen tør å gå imot. Og da styrer de egentlig opp hele greiene. Og skal du sette opp noe som går imot det, så det utrolig vanskelig. Men det jo det vi har gjort med alliansen. Altså, alliansen en nyvinning, det en innovasjon, det en politisk innovasjon. Vi har satt sammen et parti som ikke har program, som har helt fristilte kandidater, og da kan vi finne de kandidatene som tør å ha styrken i seg til å gå imot disse crazy narrativene på litt forskjellige måter, og så får vi frem sannhet i forhold til løgn. Alliansen står for sannhet, og dermed at folk må stå hver for seg, for det bare sånn du kan få sagt sannheten. Da må du stå i egen sannhet for deg selv, alene helst. Det å ha et parti hvor man skal bli enig om en sannhet, det en løgn. Det kan ikke være noe annet enn en løgn. Og derfor så det ingen politisk løsning, fordi det politiske systemet rigget sammen sånn som det Det var faktisk en god del bedre fra 1814 og frem til parlamentarismen på 1880-1890-tallet. Da var det bedre, for da var det selveiende bønder, menn, voksne menn, som var der hver for seg uten den partitilhørigheten. Da representerte man mer der man kom fra, altså det lokale. Det henger igjen på Stortinget i dag at man har liksom Østfoldbenken og Hedmarkbenken og så videre. I dag så representerer man gjennom partiene egentlig klasser, som en sånn marxistisk tanke, at det en klassekamp, hele greiene. Mens tidligere da, så representerte man da sin landsdel. En helt annen måte å tenke på, som odelstilknyttet. Og vi har mange kandidater i alliansen som mer der da. Mens det partigreiene i dag, det blir jo tatt for gitt. Så det som skjer nå, det demokraterna, de får ikke igenom det såkalte landsmøte som var et kupp i et kupp. Det som så morsomt, for det Oslo-gjengen forsøkte å kuppe, men så viste det seg at de ble kuppa gjennom da protokollen, så det altså den suppa i demokraterna, den så total. Men desto flere nå som våkner for at dette partisystemet ikke fungerer, og som på en måte gir opp. De har gitt opp Fremskrittspartiet, ikke sant? Og så, og demokraterna det liksom folk som tror da liksom at det noe helt annet, som at det liksom nå har jeg funnet løsningen liksom. Og så det akkurat det samme. Ja, vi burde jo kreve mer av velgerne også, men velgerne lurt og forledet
gjennom hele livet fra skolen og hele veien til å tro på dette demokratiske systemet sånn som det I dag da, med parlamentarismen. Det et kuppet demokrati. Og så må man gjøre det på denne måten og ha sett samme parti og så har de vært så flinke av sånne nerder, ikke sant? Masse noen nerder i demokraterne. Christian Kars og andre liksom de og masse vi ser I kommentarsfeltet på dokument og så videre så nerder de sammen et sånn partiprogram da det bare nerderi altså det betyr ingenting for den dagen dette blir satt på spissen så har de ikke ryggraden til å stå imot det de presset som kommer altså en ting I partiprogrammet til demokraterne det såkalte som ikke vedtatt da som de ikke får vedtatt Det det, og de imot omskjæring av guttebarn. Å ja vel, det så lett å si, vet du, I et partiprogram av de der nerdene. Men når det blir satt på spissen, så får ledelsen en telefon fra Ervin Kohn som sier, å, vi må jo ha jødisk liv og muslimsk liv i Norge, og du vel ikke antisemitt, og du må huske på holocaust, og stakkars jøden og Israel og allting. Og da blir de livredde, da ser du bare rullegardina går ned over ledelsen I demokraterne, og du bare gleiser over øynene, og så blir det ikke noe mer snakk om det med å om ikke, forby omskjæring av guttebarn, det kan jeg garantere 100% sikkert. Det var det som skjedde I Fremskrittspartiet. Altså, kjære ville måne, dette jo kristensionister fra Bibelbeltet på Sørlandet, som tyngden I demokraterne, tror noen at de, når det blir satt på spissen, at de velger å gå imot det kristensionistiske omskjæringsrettigheten til Guds utvalgte folk. Selvfølgelig gjør de ikke det, så det programmet det jo bare en løgn. Det en nerderi sammensatt løgn, og de som tror på det som står der, de skjønner ikke at det ikke betyr noen ting. For den dagen du blir satt på spissen, så det din evne til å stå imot motpresse. Det det som nøkkelen. Hvis Ervin Kohn ringer meg og sier du antisemitt og du vi må jo ha rett til å omskjære våre guttebarn, så ber jeg han dra til helvete, selvfølgelig. Men det gjør jo ikke de gutta I demokratene. De sånn, Ervin Kohn, leder for mosaiske trosamfunn, hva kan vi gjøre for deg, ruller ut den røde løperen. Sånn at det programmet, det betyr ingenting. Det som betyr noe, det å ha den indre styrken, og at du tror på det, at du tror på at folk genuine, de som I alliansen det, autentiske, I den styrken til å gjøre det riktige. Det tusen ganger bedre enn et sånt partiprogram skrudd sammen av nerdene. Så det som vil skje at de får ikke gjennom det, og da vil folk innse at hele dette demokratene nytteløst, fordi det skrudd sammen som et klassisk parti. Det også disse menneskene, jeg ikke veldig... Men det er ikke først og fremst menneskene eller velgerne som har problemer med demokraterne. Det største problemet at det skrudd sammen som et klassisk parti, nøyaktig sånn som Fremskrittspartiet. Og derfor kan du ikke forvente noe annet resultat. Og det som fantastisk nå, jeg har gått gjennom den prosessen og mange I alliansen. Og demokraterne kommer til å ende I tårer, fordi velgerne skjønner at dette bare var tull, det var kupp I kupp, og det nytter ikke. Og da, det er en prosess, du sover på det på natta, du går en tur I skaven, du går en tur på fjellet, og det synker inn da. For meg var det Varg Vikernes, ikke minst, han har sagt det I mange år, there is no political solution, det ingen politisk løsning. Og det betyr at det ingen sånn politisk, altså sånn fellesskapsløsning, eller liksom finne sammen til et partiprogram hvor nerden sitter og skriver. Og det bare tull alt sammen. Det vi må ha sterke menn som står hver for seg, og gjerne kvinner, men det mest menn som har, liksom har det I seg. Det tynger, det en veldig bør å bære det ansvaret. Jeg føler et enormt ansvar. For å rydde opp I det tullet I Norge, og komme med noe helt annet, komme med en løsning. Og de som ser det, de takker meg for det vi har gjort, og det jeg har gjort mye med alliansen. Og det enorm støtte for meg da. Når det noen få flinke mennesker, som jeg har stor respekt for, som ser det og sier, du har faktisk rett, Hans-Jørgen. Det din måte å gjøre det på, det det å fristilte sterke kandidater som får opp en motstemme, det eneste vi kan gjøre. Det betyr så mye for meg. Og det demokratene tullet,
det tog mig tid att gå igenom den processen, men nu tror jag vi kan ha en sån speedet upp process för väldigt många av de som har vurderat att stemme demokraterna. För de ser detta är, hur nyttelöst det är, och så inser de att då det må en helt annan modell till. Och vad den modellen är, det det ingen som helt vet, men i Norge idag så ser inte jag att det är något annat som är bättre än alliansen. Det är inte någon politisk kraft i Norge idag som är bättre än alliansen. I lys av det att politiska processerna slik som de är i de klassiska partierna är nyttelös, hopplöst, ödeläggande, kommer ingen väg, så må vi ha något annat. Och ingenting som vill glädja mig mer om det kommer flera annorledes lösningar. Kanske något kan fungera, vem vet. Men det är ingen andra lösningar idag än alliansen. Och därför är det riktigt att bygga upp alliansen och jobba upp det så att det är en politisk kraft vidare framöver. Jag säger det att alliansen gör ett väldigt gott val. Då ska vi skaffa ett sted. Det är målet nu, köpa ett sted där vi ska ha kurs, vi ska ha sommarläger, vi ska ha ungdomar, vi ska ha historietillknytning. Så ett sånt sted, jag ser på Finn och letar efter och finner riktigt sted och riktig person, kanske någon har ett sånt sted. Så det är det kraften i alla de stämmorna som kommer till alliansen nu ska brukas till att skaffa detta ställe. Så det är väldigt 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 meningsfullt det som ska ske. Och då bygger vi upp något helt annat och de fryktar detta. Alltså de fryktar ju inte demokraterna. Demokraterna blir inviterade till Arendalsuka de. Alliansen blir inte inviterade till Arendalsuka nu om 14 dagar. Och det tar jag som så gott tegn. Vi är något helt annat och det fryktar de för de alltså vi måste förstå hur mycket de har investerat i att kontrollera själva rammarna för diskursen för samtalen för det politiska Norge. Och det är det att vi utfordrar själva rammarna, det fryktar de mycket mer än demokraterna som liksom går innanför rammen och försöker att föreslå är lite annorlunda sån och lite annorlunda sån. Vi föreslår i alliansen och helt att riva dessa rammen i filler. Och jag snackar om odinistisk energi och så vidare. Det är viktigt för mig. Det är min måte att på något sätt sätta ord på det annorlunda som vi önskar att göra. Vi har flera andra i alliansen som är kristna och som sätter andra ord på det, men för mig så är det viktiga ting att jobba med då. För vi måste jobba med något helt annat. Vi jobbar med något helt annat. Och detta här är så nytt och så annorlunda och så motströms att man måste finna orden för och jobba med det och det gör jag där. Så det vill jag bara si till alla som ser den videon och de som har vurderat demokraterna och så vidare, hjälp och del denna videon här så att folk skönner vad det är som nu sker med demokraterna, vad som ska ske. De kommer inte att få detta godkänt. Folk må vakna för att hela det politiska, det är inte någon politisk lösning, så därför måste vi jobba med helt andra ting, sån som alliansen. Och del det och snacka om det. För alltså det folk inte helt skönner, jag borde lage en video där jag går mer igenom demokraterna som sådan, men det folk kanske inte inser då, det är att demokraterna är ett parti innenfor systemet, og det er selve systemet som er blitt globalistisk og råttent og ødelagt. Sånn at du kan ikke være på en måte et antiglobalistisk parti, som de påstår, innenfor en globalistisk ramme, hvor hele rammen er globalistisk. De krever at man skal være med i FN, de krever at man skal være med i EØS og EU og på en eller annen måte. De krever at man skal være med i NATO. Ja, demokraterna är ju till och med för NATO. Det, alltså detta är globalisme. Globalismen ligger till och med i själva kristendomen. Och där möter ju alla sig lite grann i dörren, för Norge är efter grundloven ett kristent land och kristendomen säger till alla kristna att vi ska gå ut och göra hela världen till mina discipler. Det är en av Jesus befallinger, sånt i abrahamitiska religioner, så ligger det också då i islam på sin måte och judendomen på sin måte. Så den globalismen, den ligger där, men det upprinnelige norske,
jo odelen også en på en måte en orientering innover, bakover til det man mens hele det abrahamittiske og det kristne, det som fremover skuende, hvor man da skal en eller annen gang I fremtiden innbiller man seg, legge alle sjeler inn under kristendommen, eller alle sjeler inn under islam, eller alle sjeler da kontrollert av det jødiske. Sånn at de skal, det en helt annen verdensanskuelse. Sånn at dette partiet Demokraterne, det ikke antiglobalistisk, som de sier. Det ikke det. Fordi det helt innenfor rammen av et globalistisk system. Og ikke bare det med selve strukturen også, der med den enigheten og så videre, den et resultat av dette ønsket av kontroll. Vi må forstå hvor kontrollert hele systemet I Norge, ikke sant? Det vi innbiller oss at vi et fritt og åpent demokrati, men kontrollmekanismene ligger på alle punkter. Det så kontrollert. Ingenting utenfor denne kontrollstrukturen skal tillates å finne sted. Sånn at jo flere som våkner for at Fremskrittspartiet håpløst, demokraterne håpløst, altså alliansen som politisk parti også ikke en full løsning på det politiske problemet vi har, men det at alliansen har kandidater som sier sannheten, og det at de løftes opp og gis en plattform, det en start på noe. Det en start på noe som kan være en løsning. Og det vil komme ting fremover I tid. Det kan skje altså helt rare, merkelige ting og ekstreme ting som vi ikke vet enda. Og da kan alliansen være der som en politisk kraft og gripe den muligheten. Det den løsningen vi har. Forandre tidsånden med sannhet og det som våre kandidater I alliansen sier. Og da forberede oss til å ta over, endre tidsånden og ta over, kanskje en eller annen slags kombinasjon ved et eller annet punkt fremover I tid. Men det å kjøre på videre med de politiske partiene og Stortinget og FN-medlemskap og EØS-medlemskap og NATO-medlemskap og mer pride og mer I innvandring og mer liberalt, progressivt galskap hvor globalistene tar over, det altså ikke noe løsning. Det garantert ikke en løsning, og demokraterne en del av det. Så det jeg ønsker nå faktisk I de ukene som nå frem til valget, det en helt sånn kåle hverandres bullshit, altså. Jeg kåler demokraternes bullshit, jeg kåler mine politiske, også mine venner, sånn som I Sian og sånn, jeg kåler bullshitten deres, Tore Tvedt, jeg kåler bullshitten hans, også venner og media og NRK, de må gjerne kåle min bullshit også. Klart at jeg ikke perfekt, jeg heller. De må gjerne tåle hard kritikk. Riv det jeg sier I filler, gjerne, fordi det kommer noe bedre ut av det. Jeg vil gjerne rive Fremskrittspartiet I filler. Det vi på mange måter skjedde allerede. Jeg vil rive demokraterne I filler. Det jobber vi med nå, og det skjer as we speak. Å rive mediene I filler med fake news, kåle bullshitten, og da får man jo tilbakebøra, ikke sant? Det jeg ser nå, jeg blir jo angrepet veldig mye nå I Facebook og sosiale medier, Reset og alt mulig rart, for at jeg da sier det som sant, at demokraterne I ferd med å falle fra hverandre, det fordi de får ikke godkjent, det banditter, det kuppet. Og jeg blir angrepet så hardt på så mange måter, og det skulle bare visst hvor mange som ringer meg og holder på, ringer Kurt Pedersen som plutselig snur på flisa og så videre. Men det bra da. Det en bra prosess, for de tvinges inn til å tenke, de tvinges inn til å tenke seg om, de tvinges til å vurdere hva de med på. Så det en veldig sunn prosess, og jeg går da løs på dem tilbake, sånn som denne videoen her, ikke sant? Det en oppfølger til den forløperen som jeg laget sist. Og folk, jeg har sett 3-4 tusen ganger noe sånn, masse debatt og skriverier, og jeg ser på kommentarene hvordan folk, oi, å nei, men, ja, men, å ja, men. Ikke sant? Det en tankeprosess som satt I gang, og den har flere steg. Og den skal ende med at folk innser at det ikke noe politisk løsning med et klassisk politisk parti som skrudd sammen sånn som de ønsker at det skal skrudd sammen. Og da tror jeg de velger alliansen, for det ikke noe annet å velge når du har kommet til den innsikten.
Når du innser at de politiske partiene er håpløse, at hele prosessen er, at det ikke er en politisk løsning gjennom politiske partier, hva skal du velge da? Du har fremdeles en stemme som du kan gå og levere. Du kan stemme blankt. Du kan la være å stemme, eller du kan stemme alliansen. Jeg har sagt det, on record, at det beste hadde vært om ingen stemte. Det nest beste om alle stemte blankt. Og det tredje beste er om alle stemmer alliansen. Det er noen nyanser der som ikke fanges opp, men jeg ser poenget. Fordi alliansen er på en måte det beste løsningen vi har i det sinnssyke, ødelagte systemet. Der har vi noen stemmer som reiser seg opp og sier sannheten. Fantastiske folk. Jeg sier den beste av oss er han Bjørn Inge Johansen oppe i Trøndelag. Han mener jeg er den beste av oss. Jeg gjør så godt jeg kan, og jeg får frem noen sannheter, og bare det at jeg sier dette er bare det at vi plukker fra hverandre, FRP, demokratene. Dette gjør Norge bedre, dette gjør hele diskursen bedre. Det er mange ting som jeg har pushet frem, som det nå er mulig å snakke om. Ikke minst på grunn av at jeg har pushet frem disse tingene. Så det en mann gjør, kan faktisk være en forskjell. Og det, den prosessen må fortsette. Vi er ikke halvveis engang. Det må pushes, folk må presses. Vi må rive hverandres bullshit i filler, rive narrativen i filler. Vi må rett og slett ta livsløgnen fra folk, altså. Tar man livsløgnen fra folk, så tar man livsgleden fra dem med det samme. Men det er helt nødvendig. For folk er blitt så ødelagt og hjernevasket av NRK, skolesystemet. Selve systemet, vi er jo programmert å gå og stemme på en av disse partiene annet hvert år, ikke sant? Og gå og stemme, og så tror vi liksom, ja, da har vi gjort noe, da har jeg i hvert fall stemt. Men det er ikke nok, og det er ikke løsningen. Og nå har vi den alliansen som er noe annet. Det er en motstrøms, det er et parti som er et ikke-parti. Som vi benytter. Så vi bruker på en måte partistrukturen og litt av den beskyttelsen som er der, og vi får noen finansielle midler så vi kan reise litt og trykke opp noen valgsedler, og så vi bruker på en måte systemet mot seg selv da. Systemet jobber for å fremme løgn, og det lukkede, riggede systemet knyter det fast mer og mer og mer, og så går vi inn der og så bruker vi det til å skape rabalder, og jo mer rabalder nå. Så når de angriper meg på Facebook og skriver dritt om meg, sånn, jeg bare, hurra, tankeprosessen er i gang, kjempemessig. Bare kom med det, riv mine narrative filler. Det er mye jeg sier også som sikkert, altså andre har andre perspektiver, ikke sant? Så det er helt i orden, det er helt i orden, fordi resultatet blir bedre. Og det vi skal rekke nå, før valget 13. september, det er det at dette demokratene-greiene, som da skal liksom fange opp Fremskrittspartivelgerne, det skal rives i filler, det skal falle helt fra hverandre. Velgerne skal innse at dette her er ikke noe løsning, og så skal de da komme til den konklusjonen selv, og så kan de da se på feltet, hva skal jeg gjøre nå? Og da tror jeg mange vil komme til alliansen. En god del vil antagelig la være å stemme. Noen vil stemme blankt. Og så er det en prosess da videre, ikke sant, for at enda flere våkner til valget i 2023 og 2025. For det vi må oppnå, det er en kritisk masse hvor oppvåkningen blir selvforsterkende. Jeg tror den allerede er i gang, for det har skjedd noe med tidsånden, altså. Hele spesielt siden covid. Og der også igjen, det er jo valgkampens viktigste sak nå. Bare runde av med det. Viktigste forskjellen der. En veldig viktig forskjell der, mellom da det vi kandidatene i alliansen sier, og alle de andre partiene i Norge, det er altså ikke tilstrekkelig å bare si at vi er for fritt vaksinevalg, eller imot tvangsvaksinering, som jo demokratene har i sitt partiprogram, som ikke ble godkjent, men det er det man liksom, de har vedtatt da, og vi har i vårt partiprogram at vi er imot vaksinetvang. Men det er ikke tilstrekkelig. Man må aktivt jobbe imot vaksinegalskapen, vaksinenarrativene, hele fortellingen, og motarbeide det som vi i alliansen gjør, som jeg gjør, og alle kandidatene i alliansen, er også absolutt nei til vaksiner. Vi sier ikke bare at man ikke skal ha vaksinetvang,
eller fritt vaksinevalg, men vi absolutt nei til vaksinene, og vi motarbeider hele vaksinenarrativet med informasjon. Vi jobber sammen med de som jobber mot vaksinenarrativet. Vi forteller hvor, nå må jeg passe meg litt for hva jeg sier her, men det mye, følg meg rundt dette her. Altså vi advarer mot dette her, og vi jobber med andre internasjonale organisasjoner for da å stoppe hele galskapen. Og det jeg sier er jo det aller, aller viktigste er at unge kvinner, jenter i barnefødende alder, de må absolutt ikke gjøre det her. Og vi er det eneste partiet i Norge som sier det. Og grunnen til det, det er selvfølgelig dels politisk, dels at vi står så sterkt i oss selv, dels at vi ikke har gjort det. Men de andre, der er det jo sånn at de føyer seg inn i systemet, og det globalistiske systemet, så de har jo antagelig tatt den, ikke sant? Det er mange som sier at vaksine er en privatsak. Ja, men hvis du ikke sier noe nå, da har du antagelig tatt den da. Så bare se på de andre partiene, se på demokraterne, se hvem i demokraterne, ledelsen og så videre, som tør å si noe, og hvem som ikke sier noe, tir still. De som tir still, da kan du anta, ja, hva har de gjort? De har vært så dumme at de har gjort det. Og det er altså, det er... Jeg skal lage egne, og har egne videoer om akkurat det. Denne videoen her handler om våre kjære velgere som har vurdert demokraterne, og som må innse at det er helt meningsløst, nytteløst, og som må komme til det der nullpunktet hvor de innser at det ikke nytter, og så velge alliansen. Det er litt viktig faktisk, at jeg vil på en måte ikke... Det er viktig med det der nullpunktet da, og så velge alliansen. Ikke liksom være Fremskrittspartiet, og det nytter ikke, og demokraterne, og det nytter ikke, og så liksom jumpe til alliansen. Nei, det er et punkt imellom der som er veldig viktig. Det er å innse at den politiske prosessen, de politiske partiene, er nytteløse. Et slags nullpunkt, gjerne med en liten depresjon i noen dager, hvor man liksom, man kanskje har vært aktiv i politiske partier, og man tror liksom på hele greiene, og vi må finne sammen noe partiprogram, og landsmøte, og årsmøte, og påvirke og greier, sånn som det, alle de som påvirker til Fremskrittspartiet. Og de stemte at de da skulle være imot... omskjæring, og så ble det bare overkjørt av den globalistiske Siv Jensen, ikke sant, som fikk telefon fra Ervin Kohn. Altså man må innse at det er prosesser her som stikker mye dypere, og at alt det man trodde på med å være aktiv i partier, og jobbe lokallag, og jobbe seg frem, det er bare tull alt sammen. Det er løgn, det er juks, det er rigget, som Donald Trump sa, it's rigged, og det er den beste måten å, it's rigged and it's fake news. Det er rigget, og det er basert på løgner gjennom media. Og det er den oppvåkningsprosessen der, hvor vi, alliansenkandidatene, er spydspiss, vi er i front, vi er på en måte, vi har gått gjennom en prosess der, vi er lenger frem enn veldig mange, og vi ønsker at så mange som mulig av velgerne skal gå den veien og innse dette her, for det er en befrielse når man først ser det. Altså vi alliansenkandidatene, toppkandidatene, og vi samles. Det er en sånn befriende frihet å snakke fritt med hverandre, respektere hverandre. Det er noe helt annet enn den selvjustisen og den indre frykten som er i de andre partiene. Jeg har jo sett hvordan det er internt i FRP, i Høyre, i Piratpartiet, i liberalistene, som jeg liksom kjenner litt av fra utsiden. Det er en fryktkultur, mens i alliansen så er det en gledeskultur, vi gleder oss ved hverandre, og det at vi får bryne oss, og det at noen andre mener noe annet, det er en fin ting, det er en bra ting. Og gjennom det så kommer det frem mye bedre prosesser. Så det er bare å følge med nå. Alt det jeg har sagt om demokraterne, det kommer til å bare vise seg mer og mer. Vær med på denne reisen, vær med på denne oppvåkningen. Og da sier jeg Norge først, og da mener jeg virkelig Norge først.